her er det noe... Nei, ok. Det er sånn, jeg hopper først ned. Du går først. Nice, stopp! Nice. Åh, det var enda en, ja! Selvfølgelig var det det. Og så står de der oppe, jeg hater blind, står de der oppe og skyter. Fuck off! Ja, begge to. Spennende knapper som to gærninger. Så vi tagler, vær så god. Åh, ikke kom med minigun her, ass. Åh, ok. Åh, oh, nei. Greit. Du kan blokkere, forresten, de... Åh, ja. Hvis du ikke kommer enda, så kan du blokkere, tror jeg. Jeg vet ikke om det er evig, da, for jeg tror kanskje det bryter igjennom, altså. Det gir jo ikke mening at du kan stå der bare med armene, liksom, når du kommer hjem med minigunner, men... Ja, jeg bare tenkte jeg får... Ta det som en mann, holdt jeg på å si. Bare ja. Bli... Bare bli drept. Bare bli drept, bare bli skuppet. Da. Nei. Da. Kommer nok noen her, ja. Eller? Der er det, ja. Nei. Åh, damn! Der, ja, nice. Åh, hjelp! De gir så komplett faen av de dudene, ass. Ah, nei, sorry, Nias. Åh, det er så kleint. Det er så... Hei. Hvor er jeg? Crap! Nei! Jeg vil vekk! Jeg bomma granaten. Der! Den gikk. Ah, nå vet jeg ikke hva jeg gjør, ass. Hjelper ikke at han løper frem og tilbake her, ass. Fuck off. Det er bare... Jeg bare stuper igjennom, jeg fuck it. Ja, vi må bare få killa. Ta den din! Ah! Jesus Christ. Det var Neil. Bare slo deg med albuen. Herre min, altså. Det er ikke greit når det kommer skjoldfyrer og sånne der... folk som bare løper i full fart, da. Både amerikanske fotballspillere og skjoldu der samtidig, det var ikke greit. Det er ikke innenfor, altså. Jeg er litt dritt at det er sånn rekyl på de der haglene, at du blir dyttet tilbake. Det er litt dritt. Fake bare lagt av gårde. Ja vel, der stod dere og loka. Grapple. Nei, i dodge. Åh, jeg grapple. Nei, jeg har den. Åh! Åh! Jeg trodde jeg kom! Ok. Tom? Du er død. High five! High five med marsjeten vår. Yeah! Yeah, motherfucker! Skikkelig sånn der cowboy... Eller med de som bare... Ok, slapp han da. Slapp han. Vi har en jobb å gjøre. Åh, det kommer en. Du der, nå hører jeg. Åh... Jeg vet ikke hvem skal man gå etter først. Ja. Det er sånn... Jeg tenker mest i svære dudene, ja, men... Da har du til de små dudene som står og prøver å... What the fuck? Prøver å skyte. Jeg bare stuper inn. Fuck it. Au! Hør på, vi treffer det jeg bare så du, da. Prøvde å kaste den på den. Ah! Nei, jeg er ikke... Oh shit, det er ikke bra. Åh, nei. Ikke ta han! Ja, kan nok hende du må skyte deg litt vekk for smagla, ja. Den blokkerer jo. Der, ja. Nice. Åh, fy faen. Thank you. Jeg vil egentlig få deg tilbake, liksom, så jeg bare... Men da endte at jeg... Men jeg spånet på den mest dumme steden, da, for det var liksom midt blant de to skjoldudene. Herre min. Åh, ja. Åh, ja! Jeg har ikke granater, ass. Jeg har ikke lurt meg inn der, ja. Oi! Ok. Jeg bare stuper inn. Ja, det er bare å... Jeg fukker noen ganger. Bare å gjøre. Det klassiske stupe ved hagle-move. Og det kommer bikkjer, ja. Vi slapp å se de døde, da. Ja, jeg treffer noen, i hvert fall. Flex.
Hvor er det den her, Flex? Ja, du har vært av. Off-screen kill. Ja. Granater, det trenger vi. Vi tester om det er noen folk her når vi bare vil skyte litt, liksom. Ok, sånn. En granat grei til meg, og så en granat grei til deg. Jeg tror du tok begge. Shit. Sorry. Er det noen boss her, eller? Olivia. Neida, bare mer folk og mer hunder sikkert også. Og en turret ut. Nope. Not a chance. Nei! Kjører han. Han er på vei til å lade opp. Hva er det faen meg Flex har for noe? Er det flammekaster? Hva? Det var en flammekaster, det. Den får du ta. Fuck. Den tror jeg ikke jeg har prøvd før, faktisk. Ja vel, test den ut da. Oh, man. Stakkars folk. Herre min, ass. Det her er fæle scener, ass. Det er det. Kjenner jeg får vondt i magen av dette selv. Åh! Åh, damn. Jævla så svære duner her. Kjærte flamme. Ok, så det var noen granater borte her, hvis du vil ha. Ja, det tror jeg trenger. What? Var det... Skal jeg prøve flammekasteren, eller vil du... Ja, bare kjør på. Nei, jeg må ha... Minigun. Mini-charret gun. Oi, her var det mer. Oh, ja, damen, er det noen som kaster granater over oss der? Er det jeg som gjør det? Nei. Nei. Nei, nei han... Nei, noen over oss her, men hvordan faen? Og ja, den siden. Den, ja. Tja! Nei, ja, pfff! Nei, de kan ikke overleve. Ingen må tyste, vet du. Ja. Ingen vitner. Ingen vitner. De får ikke i gang... Ok. Jeg tror det er Eva. My wife! Is that your wife? Jeg tror det. She's a pretty one. Oh, shit. Bang, bang, bang. Ok, nå kommer store dudesa, ja. Det er veldig greit at han gir et sånt advarsel med et skrik, da. Det skal han ha. Ja. Nei, du skal ikke løpe! Ingen løping i kjerka eller hvor enn vi er. Nei, vi er kanskje ikke i kjerka lenger vi nå. Den får du ta. Nå merker jeg at jeg helt glemte å dodge. Du bare spammer bare med masse angrep, egentlig, ass. Funker det, altså. Han er jo bodyguarden. Er det Hightower fra politiskolen? Det er Fred Bully! Au! At Sparta sparket meg, hvertfall! Hjelp. Holy shit, ok. Hva er... Det er veldig lite det rommet her, det liker jeg ikke. Hei! Hva er weak spot hans? Det er spørsmålet! Der! Helt fast! Ok, det... Au, du må hjelpe meg! Åja, må jeg hjelpe deg? Hoppe på den, kanskje? Det virker som at når en blir grabba, så må den andre enten hoppe på eller grabbe. Au! Au, får noen spark! Han har sett 300 i hvert fall. Jesus. Nå, nei. Hva faen, jeg må hjelpe deg, ja. I'm down, man. Det er for liten plass her, jo. Det er veldig liten plass. Der jeg hopper... Ja, men her er bomberen! Ja, vi bomber begge to. Men er det grapple der eller noe sånt igjen, eller? Nei, jeg hoppet på. Ok. Og så må den andre sikkert grapple eller noe sånt, da. Hvis du hopper på nå... Nei, nå... Nice! Jeg tok grapple med RT. Ok. Og så var det en greie vi kunne gjøre etterpå igjen nå, men da måtte vi ha veldig kjappe virka og sånt. Oi! Ok, det. Nå hopper jeg på, kanskje det funker. Nei, grabbe. Ja, men så lenge han holdt på da. Ja, det var det. Jeg fikk ikke gjort noe heller. Han killer meg jo helt.
Nice, nice. Og så hopper jeg på etterpå. Jeg bomma. Ja, nei, jeg må ikke gjøre det etterpå. Åh, det er så mye skade han tar. Åh! Hå! Hå! Shit! Crap! Au! Nei, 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 jeg driter meg ut igjen, driter meg ut igjen, driter meg ut! Ah! Jeg må slappe litt av. Ja, det tar litt. Jeg fikk en smake i hvert fall 10 granater da, så det var jo veldig greit. Der er nice. Så prøver jeg å hoppe på der. Nei, der må jeg, prøve å grabbe der, for det går ikke an å hoppe på den. Ja, det er sikkert bare den ene gangen. Ja. Nei, men det kommer et sånt merke på etterpå. Og... ja. Ok, dobbelt sparta spark. Men jeg vet ikke om den er litt... Jeg er nede allerede igjen. Sorry, ass. Det er... nei, for sent ute! Du burde egentlig nesten bli killet sånn at jeg kan heale deg. Oi! Eller, ja, nå er vi begge to... Nå er vi begge skadda! Hå! Nei! Der, ja. Ja, jeg prøvde egentlig å redde deg. Fader, ass. Der, nå tok jeg den. Hvis du grabber den nå, nice. Jeg prøver en gang til. Det funket ikke, nei vel. Ja, da er det kanskje bare en gang, da. Slepp han! Oi, oi! Ah, fuck, jeg prøvde bare på overen, jeg. For a catch! Oi, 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 oi. Nei, men kom igjen, da. Hva var det for noe piss? Det move der, ja. Nei, du skulle ikke treffe meg, da! Nei, ja, jeg... bagga, Jaro! Kom, Jaro! Er du sur? Er du sur? Ouch! Hva er det som skjer? Det move der, ja. Så grabber du, sånn, ja. Nå! Så det står der at vi kan hoppe på den, ja, der det der. Ah, ok. Ja, nå ble jeg skvist i stykker, ass. I'm hurt, man. Ah. Nå! Ah, faen. Det er så sykt kraftig spark. Det er det. Å, faen, ja. Siden han traff deg, så ble ikke det... da var det ikke greit at jeg grabba han, tydeligvis. Nå kommer oppe. Det er nice, så står jeg klar til å hoppe på nå. Nei. Hæ? Hvorfor? Det var jo så perfekt timet. Det var det. Nei, ok, da lar jeg bare være og gjøre det. Vi må bare være tålmodig, kanskje, da? Ja, rett og slett. Bare ta de der som vi pleier å bare grabbe når han bomber hersparket. Hæ? Kom igjen, da. Sånn, så grabber du den der, ja. Nice. Ja, nei, jeg tror ikke det står at vi kan gjøre det, men jeg... det er litt sånn falske opplysninger. Ja. Det er bare lureri. Nice, nice. Tar deg, vi vet du, Hightower. Hightower fra politiskolen. Bare litt mer, ja, ganske muskuløs. Jo mer og mer. Nei, du skulle ikke treffe meg! Dammit! Æh, slutt! La meg komme vekk fra det jævla hjørnet! Åh, dagen! Plutselig så skyter han fart. Ja! Der. Ja, for når han hitter akkurat angrepet, så fortsetter han videre, liksom. Ja. Han må liksom feile på det movet der. Ouch! Crap! Ja, du får redde deg selv først, eller... thank you. Nice, nice. Nå nærmer det seg, da. Et par ganger til, så er det over. Ok, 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 jeg vil vekk. Nå kommer den.
nice. Du må nesten bare gjøre det sånn, sakte men sikkert. Jeg kan stå og skyte litt, da. Oi, rett til klypa hans, da. Oh. Nice, nice. Siste nå, eller? Ja, det er vel det. Åh! Oh. Kutt ut, da! Der. Nå! Dandy Trejo! Se hva han gjør! Åh! Oh. Og så bare splatt, og så bare... Der, ja. Åh! Oh. Altså, det er trenda. Så rolig og beherska, altså. Eva? You like that? You like that? What the fuck? Oi. Oh! What the fuck? Åh, hun er traumatisert. Eller hun... PTSD for the win. Kanskje ikke for the win akkurat. Åh! Oh! Damn! Åh, oh, for en save! Åh! Oh. Do not shoot my wife. Nå trenger han to sånne øyelapper, at jeg må si. Jeg tror han kanskje er død. What the fuck? He's made! He says I was personal god! I don't care. My wife. You have suffered enough. Chang! Må beskytte damen sin, vet du. Det er viktig. Chang! Jækla rar han filmen min er, egentlig. Ja, skulle jeg til å si, da kjører vi ut gjennom sola. Er det seriøst slutten? Ja, for nå begynner det som singleplayer, da. Oh. Ok, ja. Vi har lagt en ny kostym, backstory, change your costume under the unlock, så ja, stemmer. Alright, nei, men da var det multiplayer-campaign, da. Det varte vel cirka en... Jeg synes det sto en time og 35 minutter, ja. Ja, det var det jeg tenkte, da. Det var en veldig grei prequel, cool prequel-story å spille, da. Men det hadde egentlig vært nesten bedre å spille denne først, og så campaignen etterpå, da, men... Det er litt kult å vite litt story før solo-campaign, da. Nå fikk jeg rør. Alright, da får vi se hvor mange deler det er blei, men det var bare å... Sweet. Det er deilig bare å kjøre motorsag i huet på folk og slice med katana og... Jeg kjente gjennom hele en halvannen time, så jeg bare hatt en sånn ro i sjela, og bare... Det hadde vært sånn terapi for meg. Ja, det ble intenst, men det ble bare moro å liksom bare kunne slappe av litt, trøkke som bare fader på noen knapper, og... Åh, ja. Slå med... Eller bruke de marsjetene, bruke... Hagla. Det var deilig å bruke hagla igjen. Jeg digger den hagla i det spillet her. Nei, det var moro.